Halla folkens, navnet Tommy Boy og velkommen tilbake til GTA 4. La oss fortsette. Let's continue right now. Ok, så det er et sånt. Vi ser om bilen vår står her fortsatt, ja. Fuck it, vi tar den. Ser jeg en eller annen person borti her? Jeg vet ikke hvem det er, men... Who the fuck is over here? Å, det er han igjen, ja. Faen. Han er så spesiell, han der. Hva er det du vil nå, da? What do you want? How you doing? How you doing? Okay. Okay. Real nice. Hey, I remember you. You're the comrade guy. The guy with all the jokes. Oh, yeah. How time flies when you're having fun. Right. And you're definitely having a lot of fun. No doubt. Listen, dude. You want to make a quick buck? Come with me. I got something to show you. We need a vehicle, amigo. Right here. Okay. Take me over to Masterson Street. Det er ganske tøft den bilen her da. Som passer hvertfall, vi får noe tøffere etter hvert da. Oi, oi. Rock in the world. These guys are fucking scientists. Ah, shit. Things meant to be bigger than my fist, bigger than a melon. Fucking genius. Gonna last me weeks. Sure it will. Bidding war was fierce, dude. Like being on the trading floor. Yeah. Ha. Jeg vet ikke om det er så lurt å plutselig bli med han her, men hvis jeg får kjøre rundt sånn, så gjør vi bare sånn. Wait here while I make the deal, dude. Let's hope this thing isn't too heavy for me to carry by myself. Sick! Yo, Mr. Bankerman. This is a real sound investment you're making. A good use of your assets and shit. Most def. Oh, yes, det gikk bra, jo. Eller, oi, de plutselig snudde. Det gikk bra, dude, det, tror jeg. Take me over to Wappinger and Harden. Wow, ok, det, jeg trodde det skulle gå ræva, ja. Jeg pleier vanligvis å gjøre det. Did you get it? Yeah, but this ain't no rock. It's a fucking boulder! This shit's gonna blast me to the moon! Oh, what's that film where that guy is on a mountain? I don't know, I don't care. Jeg ble ikke ferdig med det, skulle du si i hvert fall. Yeah, sort of. No, it doesn't matter. Here's some dollar. Appreciate the ride. Og det var det? Ja. Ja, men da så. Mye fikk jeg. To save, so it already contains clean getaway, save, blah, blah. Do you want to write the... Ja. Save på slutten. Jeg tok og la meg før forrige... Før jeg startet denne delen, eller det gjorde jeg før jeg avsluttet forrige del. Så tok jeg og la meg og save, for det er sånn du saver i det spillet. Vi får ta et oppdrag for Vlad da. Han er vel det eneste vi kan gjøre oppdrag for nå. Ja, vi har ikke noen andre akkurat nå. Men jeg har ikke så veldig lyst til å miste den bilen her, så jeg tror jeg parkerer den her. Kan jeg bruke den på dates og sånt nå. Og hvis jeg skal ut med Roman på bowling eller et eller annet. Vi ser om vi klarer å finne en... Jeg har lyst til å kjøpe noen nyere klær etter hvert også. Litt bedre klær, men det er jo bare en Russian shop vi har like borte her. Og purken rett der også, så... Veldig forsiktig med hvilken bil jeg vil stjæler. Come on! Åh, den vet du. Den står jo helt alene her, og den er sikkert lost, da. Men det går bra. Nå ser han det her, da. Du så ingenting. Oi. Det sånn som han skulle prøve å få meg ut. Nå står jeg purken rett der, da. Oi. Sånn. Vlad! I have an not so terrible. Sit down. You remember Ivan? No. No. The guy you saw me talking to. This guy. Ah, yeah, I met the boy. Oh, yes.
You guys had the little kids. Very funny. What would you say if I told you he was going to rob your cousin? I'd say, what problem has he got with my cousin? Hold on. Hey. Hey, hey, gorgeous. No, I can't talk right now. What are you wearing? No, I'm underneath. Great. Listen, I'll call you back. Huh? Sorry. Who was that? Never you mind. Was it Ivan? Ooh, that's funny. You know, for a dumb yokel, you're a very funny guy. Yes, and for an annoying dick, you're really an annoying dick. Well, it's a real shame then that I'm the guy with the powerful friends, and you're the little punk whose only friends is some fat weasel who drives a fucking cab! So, why is Ivan going to rob my cousin? Because I want you to kill him. What? He's angry at Mikhail, Mr. Faust. Offended him. Mr. Faust? You think he's stealing some paperwork from her mom? You catch him and kill him. Then we say it was just a robbery and failed. And what if I say I don't want to be your hitman? Then Mr. Faust will be very angry with you. Vem faen Mr. Faust? Burde Nico okay. Spørre om. Who is Mr. Faust? Bitch. Now, go wait for him at the car depot. What? Hey, gorgeous. Yeah. Where were we? Okay, now listen. Let's talk about it. Det burde ikke være dama til Roman, altså. Da kommer Vlad til å få bank. Roman's garage. Kan vi kjøre den veien her også, kan vi ikke det? Jeg regner med at det taxi-shoppen hans. Like borti her. Her vet du, og så skal vi... Oi. Oh shit. Make an escape, chase him! Ja, det bilen her ikke akkurat rask da. Bilen er ikke rask i tillegg, og jæklig tregt han brukte. Han brukte lang tid på å sladde. Jeg tror ikke det er meningen at jeg skal speede her opp veldig når jeg, når jeg er i nærheten av han. Den bilen her er også veldig treng til å svinge, så det jo kjekt. Og jævlig rask han plutselig bare. Out of the way. Out of the way. Så her, ja. He's escaping. Nei, what the fuck? Det var ikke det jeg skulle gjøre, da. Plutselig teleporterte jeg bort til bilen, liksom. Da kom han opp, og så gjør vi sånn. Get back here, you piece of shit. You trying to rob my cousin? Vlad's a bomb, they set me up! Er det en ny... Vlad don't like you no more, man! Jeg vet ikke hvordan jeg kommer opp denne gangen. Jeg følte ikke med på hvordan de... Der, ja. Nei, hva er det du gjør da? Kom deg tilbake. Det er det jeg prøver på. Kom deg på. Sånn, ja. Get back here, you piece of shit. Man, I'm starting to sweat. Shit! Whoa! The fuck? Det var jo skikkelig hardcore parkour han der. Vi klarer å gjøre det samme da. Yeah! Hardcore parkour! Come on! Yeah! To run. I got you now. Oh, what the fuck? When an enemy icon flashes between blue and red, you have the choice between killing them and Please. Letting them live. Vlad told you to kill me, right? I wasn't stealing nothing from your cousin's place. No one's going to know that I'm alive, not even my mother. I'll stay out of Hove Beach.
I'll be a ghost. I promise. Please. Vlad told me to go there. Let me go and I'll lay low. No. I promise to deal with you. I don't break promises. Ja. Det var det. Var det en egen stige til å komme ned her, tror jeg? Oh, shit. Var det ikke det? Ivan is dead. He came to a sticky end. Hey, you and your cousin's girlfriend should get together. She likes sticky finish as well. Fuck you! Say that to my face and I will break you! Se hvordan faen kommer jeg meg ned herfra. Det føler jeg var et veldig godt spørsmål å stille akkurat nå. Det burde være en trapp her, nei, stige. Men der var det en trapp i hvert fall, tror jeg. Her sånn. Jeg vet det. Sånn, og så en stige, ja. Sånn. Så liker han her fortsatt, eller? Nei, jeg tror han er borte. Tenkte jeg skulle ta pengene hans, men nå. Hva? Det kan læres, just det, ja. Så jeg tror jeg har bilen min bak her. My car. Så ikke sånn at bilen min var borte, men bilen hans står her fortsatt, da. Må ta den, da. Ringte det på nå? Naja. Jeg har jo ikke tid til åpne, i hvert fall. Er det jailbreak-sangen, men? Da prater med Roman, da. Starte det oppdraget her. Hey, what's wrong? Hey, cousin. Bullshit. What's bullshit? Mallory. Oh, what about her? I like her. I really like her. But you keep messing around with other women. Yeah. No. I think she's messing around with Vlad. I saw his car parked outside her place the other day. Yeah. You knew? I had suspicions. You fucking knew? What was I going to say? You knew my woman was banging this war dog and you didn't do anything? I didn't... Didn't say anything? I didn't know. You're an asshole, Nico Bellic! A disloyal user! After what I did for you, you... Dick! You fucking dick! I'm sorry! Screw you! All right, so you want me to deal with it right now? No. Sit down. No! I'm not going to stand here and have you call me disloyal. You might let some Russian asswipe bang your woman, but I won't. But you fucking did! That was before I knew you cared! You always were a hypocrite. Nico, wait! Don't do anything stupid. Wait for me. Oh yeah, let's go get Vlad. The asshole. Oi, hva tjekk så lurt av våpen frem akkurat nå. Go with Roman and look for Vlad and the comrades. Don't do anything stupid, cousin. Nothing is stupid. Jævla folk ut her, da. Hey, it happens. We have an open relationship. I do my thing, she does hers. Maybe next time I might watch them at it. Oh, watch! Fat, hairy, sweaty back going up and down! I can't take it! How could she do this? I knew you... Wait, Nico, you have to think this through! Stay out here! Let the big boys have their conversation inside! Yes, let's have a fucking fight! Let's do it! Зачем нужно жрать капусту, если есть картошка? Эй, картошка! Bloody boy! I'd like a word with you. What are you doing here? Did I summon you? Boy, I told you to stay away from Mallory. Ah,
Go away! And now Roman is upset. Oh, Roman is upset. Excuse me. Do you think I give a fuck, peasant? Oh, there he is. Hey, fatty. I'm so sorry you're so upset. Oh, poor fucking whore. Hey, Vlad, can't we just talk about this? You stay away from Mallory. I must be hearing things. I could have sworn for a minute this ratty little yokel told me what to do. Did you hear that voice? Yeah. Now, get them out of here. Come on. Oh, let's fucking fight. Let's do this. Shut the fuck up. Skal jeg slåss mot begge to samtidig, eller? Ja, det er jo rettferdig, da. Au. Ja, men... Hvordan faen skal jeg slåss mot begge to samtidig, what the fuck? Au. Au, det her seriøst ikke... Hva faen? Kom igjen, nei, jeg får ikke gjort noe! Unnskyld meg! Jeg sitter fast, jeg. Løp. Jeg er snart der, jeg. Åh, oh, shit. Nei! Løp, løp, løp! Ah, så kommer det bil, da! Fuck det her. Jeg holdt nesten på denne. Det tok meg... Åh, snakker han død! Toff. Holy shit. Nei, hva skjedde nå, da? Jeg tror jeg feilet, jeg. This is fate telling us to give up, cousin. I decide what I'm going to give up on something, cousin. Helvete. Hva faen, jeg fikk jo ikke... This is fucking bullshit. Jeg tror jeg må ta det på nytt, ja, jeg må det. What the fuck, la meg ta litt... La meg få skaffe meg litt mat, ikke gå rundt med pistolen, da. De tok meg til hjørnet, og så hver gang jeg prøvde å slå dem, så dyttet de meg, så ikke jeg fikk slått, og da var en andre klar til å slå meg, og så det ble bare kleint. Hva faen var det? Det der var... Det var bullshit, det. Ok, vi prøver igjen, da. Det første oppdraget jeg faktisk har feilet på, da. Hvis jeg mister jeg vel bilen min nå, kanskje? Neida, den står der borte. Åh, jævlig, han her er det. Åh, shit. Oi, tror jeg Roman ble kjørt på. Ja, Roman ble kjørt på. Kom deg inn. Vi skal klare det her. Jeg kan jo sikkert bare skyte dem igjen. Jeg er jo ikke nødt til å slåss mot dem. Jeg skjønner ikke om Roman ikke prøver å hjelpe meg, hvertfall, da. Du har blitt pusht rundt for mye, Roman. Du har lett disse folk bruke deg. Bruke meg. De vil ikke bruke Mallory også. Hun er for god for det. Hun er for god for... Ok, vi prøver igjen. Vi prøver igjen. Uncle Vlad. Hey, fuck you, piece of shit. Bytte ut det. Nå har jeg kniv. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Ikke dytt meg, slutt å dytte meg. Slutt å... Fuck. Au, fuck off! Gi meg litt rom! Sånn. Det var en hvertfall. Bitch. Slutt. Ta ut det. Stabben. Sånn. Ferdig. Det er to mot en, da må jeg ha et perk. Og perken mitt er altså en kniv. Ok, kom oss inn i bilen med en gang, og så begynner vi å kjøre, hvis ikke så mister vi den. Kom igjen. Let's go. Det er veldig fort vi ble uvenn med Vlad, da. Skulle ikke mye til. Alright, he's running away. We win, let's go home. I'm not walking away until this thing is finished. It is finished, he's running, we won't see him again. He'll come back. The only thing that will hold him down is 6 feet of dirt. Forget about Mallory. Plans change and, you know, when Vlad is done with her... Oh, a fucking spine. You think Vlad won't come after us when I am chasing him like this? I have to end it. Here and now. Shit, I don't like this. Fuck, fuck! Come on, come on. What? Holy shit. Come on, let's go. Og så jævla bussen da! Hva faen var det? Åh, crap. Ok, kom her. Kom her, kom her, kom her, kom her, kom her. Kjør, kjør, kjør. Bytte jeg med mistan. Keep your head down. I'm going to finish this. Stop, Nico! Shit! Going to finish this. Right now.
Da, oi, nei, jeg vet ikke å skippe det da. You've killed yourself and your cousin, Yoko. You are dead man. Mikhail falsely thought of me as a brother. He will get revenge. You are nothing in this city. You will be crushed. You've killed yourself and your cousin. Yoko. Jeg vet ikke hvem han er, ja. Han er fast til. Half beach is a small place. My friends will find you. I don't care. Let them come. Bli kvitt deg i hvert fall. You were the stupid one, Vladdy boy. Nobody fucks with my family. Sånn, da var vi kvitt Vlad i hvert fall. Slipper vi å se han i det flere cutscenes. You're a big boy, Vladdy. Nico! Well, I guess this is over. What have you done? Who does it look like? We're dead! No, he's dead. We're fine. He has powerful friends. Serious people. I told you to be calm, you halted the jump! I am calm. He tried to kill us. He screwed your girlfriend. What do you expect? I give him a massage? Shit! Shit! When I was in the army, we were going on a mission. To ambush a squad would kill a lot of innocent people. They were our enemies. But we never did it. There were 15 of us, all boys from the village. But one of us betrayed the group. It was a setup. For money. 12 people died. 3 escaped. I know the traitor was not me. So for 10 years, I've been searching for the other two. One of them lives here. Why are you telling me this now? Do you always get sentimental after you kill people? You kept asking. Wonderful. You're here on some revenge mission for something that happened 10 years ago. And you don't care whose life you ruin anyway. No. Well, what? I don't know. I just want to know why they did it. Well, right now, I don't think you're going to find out. Let's hide the body, at least for a while. Put him in the river. Put him in the river. Han kommer til å synke med en gang, hvertfall. He's going to kill us. Shit. We should get out of here. You go. I'll catch up with you later. Ja, det er tydeligvis vanlig med skuddlyder i Liberty City. Det er i hvert fall ingen som hørte det, i hvert fall. På et eller annet vis. Men det er det som er greia når det kommer til sånne slemme folk som det er å enten da de leve, og så blir du sikkert fucka enda mer når de kommer tilbake igjen for å ta hjem på deg igjen for at du skadet deg nå, så jeg da velger heller å bli kvitt, og så heller ikke ta noen sjans på at de kan gjøre noe med meg i det hele tatt igjen. Da er vi ferdige med det, liksom. Men ja. Da tror jeg vi tar og avslutter den delen her, så ikke den blir så alt for lang. Det var slutten i hvert fall på denne videoen. Tusen takk for at dere så på, folkens. Gjerne legge igjen en like hvis det er en serie dere liker å se på, GTA 4. Gjerne også abonner hvis ikke dere har gjort det fra før. For på den måten kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på, folkens. Ha det bra.